torfalsar meg ned under rett før jeg fikk den fast. Hallo og hjertelig velkommen tilbake til Zofio. I dag spiller jeg alene på online på free mode. Som dere ser så ser jeg nå på first person og er i et fly og ser på min vakre nye bil. Jeg har krasjet. I dag har jeg tenkt til å vise dere hvordan man kan få en måte. Det er ikke så lett, men aller først kommer vi hit til Los Angeles Airport. Så finner vi deg et fly som er ganske så lett å gjøre fly. Og letter opp. Hvis ikke du kan fly, så kan du bare søke på det på YouTube, som du nå er på for å spille en video. Og hvis du ikke finner ut av hvordan det er mulig å fly, så er det bare å spørre, så lager jeg en video. I denne videoen denne uken har jeg tenkt, som sagt, å vise dere hvordan man skal få en jet. Du er dømt til kjeden fra militærmassen, derfor må du fly ganske så langt ut i havet. Som dere ser, så er det litt tåkete, fordi jeg skjønner ut høyt oppe i blant skyene. Men der borte har vi flyplassen som jeg nettopp tok dette flyet her fra. Du ser selve byen ved siden av her, og borte ved det fjellet der, bak de fjellene der, har vi faktisk militærbasen. For noen av dere som er nye på online, kan så mye engelsk og ikke forstå så godt, så ser vi sikkert ut som en annen flyplass i samme land. Det er jo en annen flyplass som da er en gammel en som også er stengt, og det er langt på flyplassen, som ligger da bak mot det der høyeste. Vi går inn på mappet her, så kan dere se hvor skikkelig fort at jeg ligger her på havet i havet, og vi skal komme frem. Vi må passe skikkelig godt på at vi har en svær og god sving inni mellom de to fjellene der borte, som dere ser. Og det er for den da, midt mellom de to ligger flyplassen, og der får vi fly over i god høyde, og vi hopper vi på den her. Som dere ser har jeg ganske lite penger, faktisk nettopp på 150 000, og det er på grunn av jeg nettopp har kjøpt den nye bilen som da kom på 600 000. Så er det skikkelig vanskelig å se her. Bilen er veldig tåkete, men jeg kan så vidt se fjellet bak her. Ellers så følger jeg bare det der rosa krysset på kartet. Vi flyr litt lenger opp i høyden, så er vi litt mer styrere, og vi kan fly ut av tåkarten. Det her er mye tåkarten her nå. Det kan også bli skyggen av flyet der nede som er perfekt. Da kan vi begynne å svinge, og så kan vi rette oss mer mot fjella. Hvis jeg nå går på kartet, skikkelig fort før det skjer noe galt, så ser vi det at flyplassen, nei, selve militærplassen, ligger omtrent i dette området, og det er hitover vi kjører nå. Militærbasen nå.
Jeg synes ikke det man teller da nå. Derfor får jeg inn på det sikkert. Det er det vi tror vi er, så bare hopper vi rett ut. Og det er det, dere ser her at det her er faktisk militærbasen. Det står mye over sånn, og dere kan se militærbasen på kartet nå. Jeg har akkurat nå fått... Åh, jeg må hoppe ut fordi det kommer rakett. Tar fallskjermen jeg døde rett før jeg fikk den fallskjermen. Prøv det, om du greier det. Jeg skal bare stoppe videoen nå, så kommer jeg tilbake når jeg har kommet meg inn i flyplassen. Hvis du ikke kommer deg inn i militærbasen min, beklager, så er det bare... Hvis du ikke kommer deg inn på den første måten jeg visste, så er det bare å løpe på tid. Finne deg en så lav og lett bil som mulig, som for eksempel en bil der. Hvis ikke den stopper for deg, så venter du til neste. Den var ikke til. Den er her, den er faktisk bedre bra. Men hvis det ikke stopper for deg, så er det bare å skade deg litt med bilen. Og så tar du den bilen, og bare kjører rett frem egentlig. Du trenger ikke å få så stor fart. Hvertfall ikke disse bilene som ikke sladder så veldig mye i sanden. Du hopper opp her da jeg prøvde å hoppe nå, men nå hadde jeg på liten fart som dere så. Og bilen er jo ikke så sykt bra heller, gjerne om du har din egen bil, men hvis du ikke gidder å bruke den til det, så er det bare å ta noen sånn bil som denne, og bare kjøre bort til der du kaster. Det ligger en lite sånn, bitterlite sånn eget fjell, eller spist berg, bak her som dere kan så vidt se litt av skyggen på. Og det er liksom det stedet jeg pleier å ta farta mi fra. Nå ser dere det at jo nærmere jeg kommer, jo sterkere blir det fjellet. Det er ganske så mye tåke nå, egentlig. Men det er ganske så lille der til venstre side, så da bare kjører du her. Pass på at ikke noen biler krasjer i deg. Setter en fin ting, og bare kommer deg på kraften igjen. Pass på at du holder gassen inne hele tiden, og at du ikke krasjer på veien ned. Ikke ta så mange svinger heller, fordi det tar ganske så mye av farten din, og det kan høre du plutselig miste kontroll hvis du tar en kjapp sving eller sånn. Og da kan du faktisk sladde. Hvis det er sykt lang kø, så kjører du gjerne på siden her, men ikke alt for mye på siden. For da lander du, da kommer hjula dine mer i sanda, og det bremser opp for litt av farten. Men nå er jeg ganske heldig og ikke har så mye trafikk. Derfor kjører jeg så langt bort som mulig, og så går jeg i sanda. Og bare hoppe rett ut her. Hvis ikke det heller går, da er bilen min for dårlig, og da må du skifte. Akkurat dette skjedde med meg også, og derfor skifter jeg. Der, nå er jeg tilbake og har skiftet bil. Som dere ser så er det en slags sportsbil. Denne bilen her tror jeg kan være bra nok fordi den er kjapp. Men de fleste sportsbilene er ikke bra nok på grunn av at hjula sladder alt for mye. Som dere ser der hadde jeg ikke kontroll, for jeg måtte lese hvor mye den bountyen jeg nettopp fikk på meg er på. Jeg tror det var 7000 akkurat, ja. Nå skal vi se om dette går. Det tror jeg går noenlunde. Men som dere så gleier den ganske så mye i sanda. Nå fikk jeg
full pott av stjerner nesten med en gang jeg kom inn i. Det ganske så skummelt å ha en bil som denne her, fordi den ikke har tak og beskyttelse på. Som vil si at du kan dø mye kjappere. Nå kan dere høre at jeg får sånn skikkelig mye skudd etter meg og sånt, og etter hvert så kommer jo også tanks og sånt, hvis ikke de greier å ta deg fra første gang. Men akkurat her har du jo den fine jetten her da. Og som dere ser på kartet så har jeg ganske så mange røde rundinger etter meg. Og de røde rundingene, de er folk som har lyst til å drepe deg da, eller ta deg. Når du letter med den her, er det om å gjøre å komme seg så fort som mulig ned av høyde, så lavt som mulig, og kjøre så langt som mulig og prøve å komme deg bak fjellet så fort som mulig, på grunn av at da kan ikke tanksene treffe deg lenger. Tusen takk for at du så på. Dette var Zorfio, ha det.